Det viktigste det jo å finne ut hva slags type inhalatorer de bruker, og demonstrere litt rundt det. Det beste jo å få de til å demonstrere det selv, der hvor det hensiktsmessig, og kunden liksom i form til det. Da kan man jo observere litt og se hvordan de inhalerer, i stedet for at de står og ser på meg. Men det viktigste når man bruker inhalatorer, det at man står opprett og får mye luft inn når man puster. Man ikke krøker seg sammen. Det er vel den fleste fella de... Eller den går den fleste i fella. Og når det gjelder pulverinhalatorer, så må man ha en ganske kraftig innpust som varer over litt tid for å få inn pulveret da. Og da trekker man fram en dose, og hvordan man gjør det varierer litt fra apparat til apparat. Den her har en framtrekksmekanisme som en sånn hendel her. Jeg føler at i løpet av de samtalene vi hadde, at det var veldig god verdi, både for kunden og for meg. Jeg følte at jeg gjorde en veldig god, nyttig ekspedisjon, når vi går så standardisert og systematisk gjennom medisinbruken til pasienten. Det prøver man jo å få til på alle reseptekspedisjoner i mer eller mindre grad, men dette tvang meg igjennom et standardisert spørreskjema, og da fikk jeg mange svar som jeg ikke ville fått ved å bruke spørsmål som jeg trodde var relevante der og da. Og det oppdaget jeg ganske tidlig, at denne måten å jobbe på ga en større verdi i svarene enn en vanlig måte å jobbe på. Det var jo veldig varierende hvor god innsikt og hvor stor problematikk de hadde rundt medisinbruken sin. De fleste ville jo selvfølgelig bruke medisinen sine på riktigst måte, sånn at de fikk størst mulig livskvalitet. Men de fleste tilbakemeldingene vi fikk, det gikk vel på at de var veldig takknemlige for at de nå fikk ny informasjon, og at de antagelig kom til å bruke medisinene sine oftere og riktigere enn det de gjorde før de fikk den samtalen. Vi har også fått tilbakemeldinger fra kunder som har kommet tilbake og sagt at de har fått en annen livskvalitet faktisk etter denne samtalen, og det er veldig, veldig hyggelig. Det å gjøre systematiske samtaler rundt forskjellige legemiddeltemaer til våre kunder, det gir veldig nyttige erfaringer. Jeg vil absolutt anbefale det til andre å gjøre det samme. Når man skal inhalere pulver, så tar man først og puster ut i luften, lukker leppene rundt inhalatoren og tar kraftig innpust. Så holder man pusten i noen sekunder og slipper den rolig ut igjen. Slik som det er.